Hvordan går det? Jo, da skal vi gå på strekk her siden på beina igjen. Ja. Du ser her, det er ikke strekt. Hva sier du, Morten? Nei, har ikke så mye til å si, men vi er klare. Ja. Er du ikke da? Jo. Du er klar? Ja da. Ja. Andreas har nettopp fått smørt på seg litt. Vi skal ikke snakke om hva middel han brukte. Ja. Men det blir i hvert fall ikke tatt i doping, og da blir han ikke. Ja. Samme jo svenske vennerne våre har sett. Og klare til juling. Ja. Jeg liker at du har fokus på ansiktet til Karl med deg. Thank you.
Dagen, hva det som har skjedd? Nei, altså, vi spilte mot Eiker klokka ett. Da, der ble det en grei 6-0-seier. Og så, ja, drog vi og spiste og snakket om neste match. Og da, den vant vi da 6-4 mot Jevnaker. Den var ganske tett og jevn, den. Og den avgjørende kampen. Det var redningsmannen vår. Andreas Drogeland, den. Ja. Det er jo veldig bra da. Den kjemper godt i dag, Andreas. Og det er vel uten tvil dagens mann er vel Andreas. Ja. Da er det ingen som helst tvil om. Så i morgen møter vi jo da Fornebu klokka 10. Ja. Den hun vil jo streames. So, ladies and gentlemen, let's get ready to rumble for the main event of this morning. 2 hours of leadership knockout here at the Hall of Fornebu. Let's get ready. Lykke til. Takk. Hey. Det er 5 etasjer med trapper. 5 etasjer, da? Ja,
Her ligger Karl Erlander og slapper av. Oi, der har vi Kleven. Tjena! Ja, og her sitter du i godstolen. Ja, dette her var akkurat da jeg trengte noen. Ja. Nå har jeg gått opp 5 etasjer med trappe. Det er jo helt prima, men... Her føles det som, her ser det ut som du hører hjemme. Ja, altså Andreas, dette her... Jeg vet hvordan han vil ha det. Dette er bra, altså. Når det gjaldt, så da med 5-5, ja, uavgjort, helt greit. Ja. For vi vant jo faktisk de jevne matchene. Ja. Så det var jo... Det er jo bra. Hvis vi begynner fra starten da, det var første matchene. Så var det jo jeg mot Sørheim. Stemmer da, den vant du ganske greit 3-0. Ja, så det var litt overraskende kanskje, men... Ja, og så spilte jo Karl mot Eskil. Ja. Og der... Det var jo det var en tøff kamp da, Karl. Ja, en lite knack i början. Eskil spelade väldigt bra i början. Ja. Och så kom jag in i det lite sen. Kämpa ner den. Bra. Och där var det 2-0 till Stord. 2-0 till Stord. Och så var det klar för Molin mot Finn Vetvik. Det blev 3-1 till Molin. Ja. Ja. Så det var jo... Det er flere som synes du ser litt mutt og lei og trøtt ut. Ja, jeg er sleten etter helg. Jeg har vært i hard helg. Jeg må ikke nerve. Kleven har ikke nerve. Neida, så har jeg vært i hard helg. Jeg har gått at jeg ikke hadde 4 kamper der, men... Nei, altså, vi møter jo enten Fornebu eller Hardanger. Ja. Det er jo ganske greit og sikkert. Hvem av de vi møter da, for vi bare venter og ser egentlig. Ja. Det er 2 gode lag, så det er ikke noe å se på da. Nei, så blir det jo hjemmebane. Det blir jo da sikkert på Stord. Ja, forhåpentligvis så blir det på Stord, ja. Ja. Jeg har ikke hørt noe annet. Nei, det er jo bra hall der. Ja, det er veldig bra. Vi tror vi er jo ubeseiret i den hallen. Ja. Ja. Men hva er det vi skal gjøre nå? Nei, nå skal vi... Var det brunch dere kalte på da? Så fint. Eller lunsj vil jeg si da. Ja, det er brunch når det er over 12 da, klokka 1. Ja, ok, ja, ja. Ja. Så du, jeg tror du trenger litt mat, ja. Jeg trenger en matbit. Ja. Bare varme opp til trappene nede i nå. Ja, du var ikke smidig opp den trappa der, altså. Det er liksom den nye atleirigens, ikke sant? Det begynner alt for tidlig. Ja. Neida, men sånn er det. Du får nå gå inn igjen i modus. Men da avslutter vi her, da. Med avsluttet. Yes. Hei då. Hei då.